Ja, da vi inne i Scratch, og vi har fått frem to figurer her. En blå hund og en grå flaggermus. Og akkurat nå så har jeg lyst til å kalle denne hunden for hund i stedet for Dog 2. Så det vi har sett på er at vi kan få figurer til å bevege seg, og at de kan snakke. Så hvis jeg velger hunden her nede, og går på utseende og trykker denne skigreia inn, og så vil han si det du skriver inn i boksen. Samme for flaggermusa. Ser du på vannmerket der oppe av flaggermusa, så du ser hvem det er du har på programmet. Men hvordan kan vi få det til å skifte mellom de to mens vi er inne i et program? Så får vi her til. La oss si at vi skal starte opp det programmet, og så skal han flaggermusfyren si hei, og så skal han hallo, og så skal han hun si hei etterpå. Da må vi gå inn på hendelser her borte. Og ofte når man holder på med Scratch, så bruker man når flagg klikkes for å fortelle at hva som skjer når programmet starter. Så la oss si at når flagget blir klikket, så sier han der karen hallo. Og trykk på flagget her, så sier han hallo. Men hun sier jo ingenting. Så hvordan kan jeg sende på en måte videre stafettpinn til denne hunden her? Det kan man gjøre med meldinger. Så hvis jeg tar og drar opp denne send melding, som også ligger under hendelser, så kan vi si meldingen, men vi kan også lage en ny melding, og da skriver jeg bare inn tekst her. Så skriver jeg bare dog01. Så når denne karen har sagt hallo i 2 sekunder, så sender han ut meldingen dog01. Og alle meldinger kan høres av alle figurene her inne. Så hvis jeg nå går til hunden og sier at når han hører det her dog01, altså når han mottar dog01, så skal han si hei i 2 sekunder. Så det som vil skje i det her programmet da, det er at når du trykker på flagget, så sier flaggermusa hallo. Så står det hallo der i 2 sekunder. Så sender flaggermusa ut meldingen dog01. Og det hører hun, at når han mottar dog01, så vil det han gjøre det som står nede her. Så vi sjekker hva som skjer når jeg trykker på flagget. Hallo. Hei. Han sa det med en gang. Ble liksom litt for fort, så vi skal legge en liten pause mellom når han mottar det her og når han begynner å snakke. Hvis vi går inn på styring der, så kan vi velge å vente ikke et helt sekund, men kanskje et halvt sekund. Da skriver du 0.5 for et halvt sekund. Vi ser om det ser litt mer naturlig ut. Hallo? Hei. Ser greit ut. Det er klart du kan få ting til å gå fortere hvis du vil. Så, nå har doggen sagt hallo, og så ble det helt stilt her. Da kan vi jo sende en ny melding. Husk at de ligger under hendelser her, så vi får doggen til å sende meldingen. Ny melding. Hadde lyst til å skrive flaggermus. Flaggermus 02. For at det er den andre tingen flaggermusen skal si. Så når han har sendt ut meldingen av flaggermus 02, så er det flaggermusen som skal snakke igjen. Og for at den skal reagere på det her meldingen av flaggermus 02, så må vi ha det her. Når jeg mottar flaggermus 02, så kanskje han skal si noe igjen. Jeg heter Batman. Hva heter du? Se hvordan det her ser ut.
så ugreit ut. Men må ikke glemme å sende stafettpinnen videre, og det er jo på hendelse der. Og da sender han meldingen DOG02. Og når doggen mottar meldingen DOG02, så skal den også kanskje si noen ting. Si, jeg heter Fido. Se hvordan det ser ut. Hallo. Hei. Jeg heter Batman, hva heter du? Jeg heter Fido. Så her er de i gang med en samtale. Du skjønner sikkert at det her kan vi utvide veldig fort til en ganske lang samtale, eller at bare en står og snakker ganske lenge om et eller annet. Så der har du på en måte noen av de viktigste tingene i den oppgaven som du skal prøve å gjøre. Så det vi skal se på etter det her, det er hvordan du kan få animert figurer i Scratch 3.